da, både med hovedtrener til Loddefjord. Det vil ikke snakke resultatene og snakke litt om selve kampen. Hva tenkte du med ditt og Fredrik på det? Nei, vi var jo litt sånn som jeg tenkte det kom til å bli, at jeg kunne ta ball, og vi bare prøver å ligge og skyve og øve for det. Det ikke mange ganger vi har kommet til å møte et lag som har ball så mye, og det var lærerikt. Kanskje noen sier det tjentligvis ikke var å ta ballen mer, men som det når du møter et lag så to har kjøvlig, så da får du ta det som tjener, og gjøre det mest ut av det. Og øve på det en skal øve på, det er fast. Du møter altså toppstyr i laget. Dere har nye brukere til landet i versjonen. Var det bevisst at dere møtte Sandviken? Ja, det var litt en ønske også, sier han. Han er egentlig på å møte Sandviken. De har jo større av det de skal øve på i oppkjøringen, og vi skal øve på vårt. Og da tenker jeg at det er en fin opplevelse, så er det jo spennende for å møte toppstyrespillere. Noen av de har jo vært det selv, men andre er kanskje en av de forgående eller på låten. Oppkjøringen til sesongen frem til nå, hvordan har den vært? Jo, men det er fint. Den er godt. De er veldig lojale på det vi er. De er veldig flinke med hverandre. Vi har fast et fint gruppe. De tar utfordringen på strakene, så dette er folk som gleder seg til. Og det er klart at vi har hatt stigende, veldig stigende program i utfordringen på treningskampene og vinne at spiller vi har gjort en atrapa og bedre og bedre motstand, men jeg tror ikke vi blir bedre, så det ser egentlig lyst på sesongen så langt. Nye bruker til andre versjon, hvordan ser du for deg sesongen som kommer? Det er en ny utfordring for oss. Vi vet at vi vil stå godt i mange lag. Vi vet også at de kommer til å gå fortere enn i år i fjor. Vi kommer ikke til å dominere kampen i så stor grad som vi gjorde da. Samtidig så vet jeg at det skal være vanskelig å spille oss ut. Vi er en godt jente, og det å etablere oss i divisjonen, det er det jeg må. Så det at vi skal slåss mot de fleste lag, det er jeg nok så trygg på. Helt til slutt, spillergruppen, beskriv den. Har du de spillerne du trenger på de rette plassene? Ja, da er det gode spillere. Jeg synes det er masse gode spillere som er sulten. Ja. Mange treningsspillere, så ligger det masse arbeid i dette her. Og jeg er egentlig som flere kanskje sier så mye. Vi er 17-18, kanskje skal ha noen ekstra, men vi har hatt unge i egen klubb. Så per nå så ser det bra ut, så lenge alle skal. Takk.